De siste lærlingetallene viser at 81% av elevene i Rogaland får læreplass. Men det er fylket best i landet. Det overrasker meg ikke. For bil sin del så har vi vært rekrutteringsvinner i flere år, og alle som har søkt billinja og som har villa det, har fått et tilbud. Det har virkelig kjekt ut. For det forteller jeg til klassen nå når de har her, at de har lett for å få læreplass når de kommer ut fra kjøretøy. Så jeg reklamerer jo for kjøretøy siden jeg jobber her. Og da, ja, og da forteller jeg at de fleste får læreplass. Men de må jobbe litt for det, men som regel så går det fint. Og så må dere guide deg litt i forhold til hva som er lurt, sikkert. Ja, og hva som er viktig å lære seg, ikke minst. Det ser du blir mer og mer elektronikk. Det går mer og mer på. Men du må jo kunne ha det grunnfaget også. Så de altså her i dag, de lærer noen grunnfager. Så de elevene som jeg har i dag, de lærer om motorer. De lærer om elektro, som det står på tavla der. Og så lærer de om dekk og dekkstørrelser og hva det betyr, forskjellige dimensjoner og dekk og sånt. Akkurat i dag har elever på Haugaland fordypning i bilfag. Den positive utviklingen for yrkesfag fortsetter, og bilfag er et av fagene elevene er omtrent garantert læreplass i. Flere grunner. En viktig ting er et tett samarbeid mellom næringslivet og skole. Samarbeid når det gjelder utplassering i yrkesfag til fordypning. Og så tror jeg en av de viktigste tingene som vi har stor fokus på, det er å gi god opplæring. God opplæring ryktes, så, og da ser vi det at flere velger linja fordi at kompisen eller venninna har gjort det før. For hvert år så får vi alltid høre om de som ikke får læreplass. Dukker ikke de opp i bilfaget? Av og til så dukker det noen opp hos oss, men dem tar vi veldig godt imot og skreddersyr et opplegg til det i et VG3. Og vi har lyktes 100% med alle de er ute, og flere av dem er ute i fast jobb og fungerer veldig bra i næringslivet. Så vi gir alle tilbudet og muligheten. Hvor viktig er det å komme seg ut i læreplass fort? Det er kjempeviktig. Å få læreplass og få et fagbrev er jo helt avgjørende i dag for yrkeslivet fremover. Og mange bransjer, som for eksempel bil, har jo også en masse muligheter videre etter et fagbrev, som nesten tar for lang tid å remse opp. Masse muligheter. Men fremdeles er det 19% som ikke får læreplass. Her er opplæringskontorene en viktig brobygger. Det blir påpekt at bedriftenes rolle er veldig viktig oppi dette, at Rogaland ligger så godt an. Hva med opplæringskontorenes rolle, hvor viktig er den? Ja, vår rolle blir jo selvfølgelig viktig. Nå er det jo sånn at opplæringskontoret er jo egentlig bedriften, men det er vi som kvalitetssikrer opplæringen. Og som oss på opplæringskontor så bruker vi veldig mye tid og energi på å tilrettelegge godt for bedriftene og coache de til å bli en god lærebedrift, gi god opplæring og faglig støtte, som igjen da gir etterspørsel av gode fagfolk. Hvordan er det å komme ut og møte tidligere elever som har gått alle skrittene? Jeg synes det er sabla kjekt. Det må jeg virkelig, for jeg går jo rundt på litt verksted og sånt, så jeg treffer jo ganske mange. Og jeg ser de er stolte, de som kommer bort til meg og forteller at nå har de fått lærekontrakt, og de skal få jobbe videre etter fagbrev og sånt sånn. Så det setter de voldsomt pris på. Jeg ser det på hele guttene. Og så vokser de sånn, synes jeg. Her er det ikke alltid like voksne når de er på dette nivået. Så går de kjøretøy, og så kommer de ute i bedrifter, så treffer de der, så plutselig er de voksne mannfolk og jenter.